to be different. Kan vi komme forbi? Å ja, så vi transer, vi får ikke lov å bruke litt ekstra tid på ting. Med en gang en mann med kvinneklær, så må vi haste oss. Da har vi dårlig tid. Ja. Det er greit det. Vi menn med kvinneklær er ikke så viktige som alle andre. Ja. Med en gang en transe faller, da er det gøy å se på. Jesus! Ja, det regner. Er det fordi jeg er transe? Så det er absolutt ingen tålmodighet. Eh? Nei da, jeg skjønner. Det er bare fordi jeg er transe. Jeg har aldri sett en transe med hjelm før. Det er ikke så viktig med hodene til transvestittene. Nei, du kan bare la meg drukne! Det er ikke så farlig, men transe drukner jeg ikke! Nei da!